Ja, da skal vi be i kveld med Salmenes bok. Det er jo bønneboken framfor alle andre bøker i vår hellige skrift. Og da er det et anliggende for meg å dele så vel en god del av de store bønnene bevegelse fra Salmenes bok, og dermed også de teologiske områder de bes i og for. Men jeg ønsker også innledningsvis å si bitte litt noe om tidebønnene, fordi tidebønnene er jo den konteksten for i kirken for bønn med Salmenes bok. Og det har jo sitt utgangspunkt i at, som vi leser i apostelgjerninger, at apostlene gikk til tempelet regelmessig. Og da var jo de daglige tidebønner en del av jødenes bønnerytme, gjerne 3 ganger om dagen. Og vi ber liksom som Israel, av den gamle kirken bedt, men også med Israel. Og det har jo ført da ut fra tempelet til de store menigheter, som hadde alltid noen som ville gjerne be ofte. Og når man vil be ofte, så avtaler man faste tider for å kunne møtes. Og da oppstår egentlig av seg selv en tidebønnsrytme, som det har blitt til i de store menigheter. Og etter hvert kom klostrene og tok særlig vare på en fast bønnerytme. Og etter hvert kom unitetet, og i den katolske kirken skal jo alle diakoner og prester be tidebønnene regelmessig. Jeg var akkurat nå noen dager i slik en katolsk prestekommunitet, og da ba vi samtidebønner. Og i Norge har det jo blitt levende gjennom kirkelig fornyelse og gjennom Sandom-bevegelse i vår protestantiske familie. Edin Løvers skjønte at hvis man skal be ofte, så kan man ikke be hele veien med egne ord. Da må man be med Bibelens egne ord, og da blir det tidebønner. Og jeg har vært så heldig, holdt jeg på å si, jeg begynte med mitt studium i Tyskland, at vi hadde én professor. Det var vel bare den ene i min tid som samlet i Tyskland også protestantiske teologistudenter til faste tidebønner, og det begynte gjerne kl. 7 om morgenen, og da blir det for meg en veldig berikelse. Og siden har jeg jo møtt det i klostrene, i kommuniteter, retreatsteder, og når jeg kom til Norge, så også i Sandom-sammenheng, men også i kirkelig fornyelse. Så vi har en tradisjon som går helt tilbake til jødene, og vi ber med deres bønnebok, altså med Salmenes bok, og så ber vi også med deres egne bønner, og ikke minst Davids bønner, som er jo veldig pregende, veldig mange av de salmene er jo fra hans egen hjerte og munn. Hvis vi nå skulle se på sånne grunnbevegelser i Salmenes bok, så vil jeg gjerne begynne. Det er så ca. 12 jeg kan se litt på. Og til slutt også på Jesus i Salmenes bok. Og vil gjerne begynne med det jeg vil kalle dagens rytme, som Salmenes bok kan gi oss. Vi leser, jeg må bare av og til bøye meg her til min. Og da vi leser jeg fra Salme 1. Dere kjenner alltid disse ordene. Salme 1, vers 1 og 2. Salig er den som ikke følger lovløses råd, ikke går på synderes vei og ikke sitter i spotteres sete, men har sin glede i Herrens lov. Og så kommer det.
og grunner på hans lov dag og natt. Han er like tre plantet, som vi vet, følger de ordene. Men dag og natt, det er bønnens grunnrytme som salmene minner oss om og om på. Og om morgenen leser vi salme 5, om morgenen hører du min stemme, salme 90, mett oss med din godhet om morgenen, så vi kan juble og lede oss alle våre dager, salme 103 og før, la meg høre om din miskunn om morgenen. Så det er veldig viktig den morgentid, fordi vi på den måten begynner dagen med Gud ved å be. Og salme 16, alltid har jeg Herren fram for meg, jeg får råd fra mitt indre også om natten. Og salme 22, salme 63, jeg tenker på deg der jeg ligger og hviler, grunner på hans ord dag og natt. Det er bønnens rytme. Og i de retriter vi har på Solos Imperiumsgård, minner vi også gjestene gjerne på at man kan ta en vigil, man kan ta en tid om natten, hvor man også ber den hellige ånd, mekk meg, hvis du vil at jeg skal om natten grunne på ditt ord og be. Så kan vi si at ber vi med salmenes bok, så kommer vi lettere inn i en dagsrytme, i en bønnerytme, fordi Guds ord minner oss stadig på det. Jeg stoler ordet, og ordet står der helt sentralt, som allerede i første salme, nemlig, jeg grunner på hans lov, hans ord, er helt avgjørende. Denne kristne meditasjonen som dveler på Guds ord, og gjenta Guds ord, såsom jødenes gutteskole har vært gjentagende av Guds ord, learning by heart, få dette gjennom ren, enkel, lekende gjentagelse inn i vårt hjerte. Det er den omgangen med Guds ord som vi minnes på, ikke minst gjennom salmenes bok, og da ikke minst gjennom den lengste av salmen, nemlig 119. Den er jo en eneste lovsang om og over Guds ord, og hva det gjør, og hva det gir oss av visdommen. Og visdommen blir stadig også nevnt som en frukt av det å omgå med Guds ord, og be og henvende seg til Gud, så er visdommen også en frukt av det, og det i motsetning til dårskapet. Oftest bruker salmene kritisk og taler om dårene, men vi skal altså bedende mediterende over Guds ord og så få del i Guds visdom. Det er det første området i bønnen. Så går vi videre til salmenes bok som lærer oss også en livsrytme. Salme 22. Du dro meg fram fra mitt mors liv. Fra jeg blir født, blir jeg kastet på deg. For du har skapt meg og vevd meg i mors liv. Det var fra salme 139. Salme 22 minner oss på, som også andre salmer gjør det, at vi er skapt, og Gud skapte oss og så oss, ja, vevde oss i mors liv. Og det er, ja, man kunne her gå inn og dele hva det kan si oss, og hva det betyr for oss. Men livsrytme begynner liksom med det at vi er skapt av Gud selv i vår mor. Og da også det som jeg ofte, eller flere ganger finner i salmens bok, nemlig bønn om Gud forlat meg ikke selv når jeg blir gammel og grå. Også det å bli gammel, det å eldes, eller salme 90, du lar mennesker bli til støv igjen. Min levetid er, ja, vår levetid er 70, og hvis vi har livskraft, så kanskje 80. Den realisme som vi får hjelp til å si ja til, hvem vi er, skapt av Gud, og, men også med den bønnen om at Gud går med oss gjennom hele livet til vi dør. Salme 48,
Slik er Gud vår Gud for evig, han skal føre oss ut over døden. Og er det salme 56, du har berget mitt liv fra døden. Og det er interessant at i Salmenes bok har vi så vel en dødsrealisme. Hvem liksom kan rope til deg når jeg er i dødsriket, så en oppfatning av døden er det som skiller deg også mennesker fra Gud. Samtidig antydninger av nærmest oppstandelsens komme, og at Gud også forstås som den som berger ut fra døden. Og Jesu ord, som han selv med en salme, eller med salme 31, bruker kort før han dør på korset, nemlig disse den salmebønnen i dine hender, overgir jeg min ånd. Det er også en overgivelse som minner oss på å overgi våre liv inn i hans hånd, også når dagen når sin avslutning. Derfor er denne bønnen i dine hender, overgir jeg min ånd, tatt med i kompletorium, som jo kalles den siste tidebønnen. Før man legger seg, blir man minnet på sin egen død, i det vi minner oss på, eller minnes på når vi må slippe kontrollen, når vi går inn i søvn, så også når døden kommer. Og vi ber liksom med Jesus, men vi ber også med salmene, og denne gang da med salme 31. Så vi har her en læringsprosess ved å be oss inn i en dagsrytme, be oss inn i en livsrytme, bejager dette. Og jeg må bare si, jeg anser det som en stor gave å kunne stadig bli minnet i kompletorium på denne bønnen og be den, også som en slags forberedende bønn. Det neste er denne lengselen som bønneboken er preget av. Salme 119, for eksempel, lengsel etter dine lover fortærer meg dag og natt. Eller jeg tæres bort av lengsel etter din frelse, også fra salme 119. Jeg tror ingen andre bok i Bibelen er så sterk og så sterk talende om vår lengsel etter Gud. Og i det vi ber dette, i det vi leser dette, så minnes vi i oss på den lengsel vår sjel har etter Gud. Og da vil jeg bare lese noen flere vers fra salme 42. Det er kanskje ved siden av 63, den salmen, som særlig ved siden av 119, som vi allerede hørte, veldig taler om lengselen. Det er jo litt for langt, men jeg leser en god del av salme 42. Som hjorten lengter etter bekker med vann, lengter min sjel etter deg, min Gud. Min sjel tørster etter Gud, etter den levende Gud. Nå skal jeg få komme fram for Guds ansikt. Tårer er mitt brød dag og natt. Hele dagen spør de meg, hvor er din Gud? Dette minnes jeg. Min lengsel veller fram. Til Guds hus vandret jeg i festskaren med jubelrop og lovsang, en pilgrimskare i fest. Hvorfor er du tynget av sorg, min sjel? Hvorfor er du urolig? Jeg vil vente på Gud. Enda en gang skal jeg prise ham, min frelse og min Gud. Og så kommer han enda tilbake til denne lengselen han har i sin sjel etter Gud. Det å be med salmenes bok styrker vårt behov vi jo alle har etter Gud. Vi blir oss mye mer bevisst. Vi sier ja til det. Vi gir rom for det. Og denne lengsel fører oss til stillhet. Det erfarer vi særlig i retreat-sammenheng. Salme 37. Vær stille for Herren og vent på ham. Også salme 42. Jeg vil vente på Gud.
stillhet og lære seg å vente. Øve seg i tålmodighet, men i en forventning som retter seg i lengsel mot Gud, høre i sammen. Bare i Gud er jeg stille, for ham kommer min frelse, for ham kommer mitt håp. Salme 37. Eller salme 131. Nå har jeg fått min sjel å bli stille. Det er vel bare sagt så tydelig i denne lille salmen, en av de korteste vi har, at vi også gjennom bønn øver oss i å bringe vår sjel til ro og la det bli stille. Det er en del av bønnens vei som dere kjenner til, og som salmene minner oss på. Derfor lærer de oss å leve i lengselen, lærer oss å bli stille. Så er et lite ord ikke så sjelden å finne i salmene, nemlig det lille ordet he. Og i dette ligger også den Gud som kler meg i styrke og gjør min ferd hel, salme 18, eller salme 15, som gjør rett og er hel i sin ferd, den elskes Gud. Altså, vi er fra Gud kalt til en helhet, hvor våre splittede deler i Kristus, vet vi som troende, føyes mer og mer sammen, helbredes i vårt hjerte. Og hjertet er et av hovedbegrepene når det gjelder det antropologiske syn i psalmene, som jeg ikke har tid til å gå nærmere inn nå. Men i salmene tenner i oss altså lengselen etter Gud og stillhet og det å bli hel. Og det skjer også ved å be. Så går vi videre til en helt annen område i salmenes bok som er veldig fremme. Og det er kamp mot det onde. Gud hører på, hjelper de fattige, enker, farløse, de undertrykte. Salmene ber mot dem som gjør urett mot de vergeløse, de svake. Salme etter salme 69, 34, 72, 82, 113 og så videre. Han reiser den svake opp av støvet. Gud bryr seg om den svake. Gud vil beskytte den svake. Og salmen minner oss på at Gud står imot dem som undertrykker, som utnytter de enke og farløse, som undertrykker og misbruker de fattige, som de vergeløse, de svake. Det er en veldig sterk diakonal grunnholdning i hele salmenes bok. Og vi legger merke til også denne, jeg vil nesten kalle langt på vei, sunne aggresjonen vi her møter i den salmebederen mot den uretten, men også mot dem som påfører uretten. Og slik lærer salmen oss barmhjertighet med og kjærlighet til de svake. Ja, sender oss ut til dem som trenger oss. Og slik kan man si at salmenes bok er preget av en diakonal ånd. Når vi ber dem, så sender Gud oss selv ut. Når vi da så går videre, så kommer vi til det som er jo i salmenes bok også veldig fremtredende, nemlig syndens forferdelse, syndens nedbrytende virkelighet. Og bare salme 25, se min nød, mitt strev og tilgi min synd, den er stor. Men jeg vil gjerne lese særlig fra salme 51, som jeg gjerne også bruker i rammen av skriftemål, liturgien, og den har kanskje ved siden av salme 32, 51 en spesiell dybde. Vær meg nådig, Gud, i din kjærlighet, stryk ut mitt lovbrudd i din store barmhjertighet. Vask meg ren for skyld, og rens meg for min synd.
For mine lovbrudd kjenner jeg, min synd står alltid for meg. Mot deg alene har jeg syndet. Det som er ondt i dine øyne har jeg gjort. Derfor har du rett når du taler, du er ren når du feller dom. Ja, min skyld blir født, min synd blir til i mors liv. Se, du gleder deg over sannhet i mitt indre. Du lærer meg visdom i det skjulte. Ta bort min synd med isop, så jeg blir ren. Vask meg, så jeg blir hvitere enn snø. La meg få oppleve fryd og glede. La de lemmene du knuste få juble. Skjul ditt ansikt for mine synder, og utslett all min skyld. Gud, skap i meg et rent hjerte. For dag og natt lå din hånd tungt på meg, leser vi, ber vi, salme 32. Min livskraft svant som i sommerens hete. Da bekjente jeg min synd og skjulte ikke min skyld. Og du tok bort min syndeskyld. Derfor skal alle trofaste be til deg i tide med trengsel. I salmene ber vi om og om igjen hvordan Gud frigjør oss fra synd når vi i bønn bekjenner dem. Denne forandringen som skjer ved at vi bekjenner synden, det er det avgjørende. Salmene er veldig realistisk, beskriver også syndens nedbrytende innvirkninger psykosomatisk i bilder som er så sterke. Og det som avgjør det, er den bevegelsen fra å lide, rope i sin nød, sin synd, til å erfare seg tilgitt og befritt. Og det er noe hvis vi ber, og når vi ber salmen i salmenes bok, så vil vi stadig bli påminnet på det, og det vil også kunne hjelpe oss, også i våre protestantiske familier, til å gjenoppdage skriftemålens dype befrielse og glede når virkelig absolusjonens ord blir sagt til oss. Det var det som har med synd i hele salmenes bok å gjøre. Og så går vi enda et skritt videre til ropet i sin nød. Og nå ikke den syndens nød, men ropet til Herren. Rope og atterrope, det er et ord som preger salmenes bok, og når vi ber salmene, så vil vi stadig påminnes på rop du òg. Rop du òg, for det å rope til Herren gjør forskjellen. Det er det som er, altså ropet er et av de mest brukte ordene. Og jeg leser nå fra salme 50. Det andre vers. Jeg minnes på at jeg hadde nå brukt en halv time, 56, nå skal vi se. Vær min nådig Gud, folk jager meg. Stridsmenn trenger seg på meg hele dagen. Fiende jager meg dagen lang. Fra sin høyde går de til angrep. De er mange. Når jeg er rett, stoler jeg på deg. Jeg stoler på Gud. Jeg priser hans ord. Jeg stoler på Gud. Jeg er ikke rett. Hva kan vel mennesker gjøre meg? De vrir på ordene mine dagen lang. De tenker bare på å skade meg. De slår seg sammen og ligger på lyr. De vokter mine skritt, venter bare på å ta mitt liv. Skal de slippe unna med sin urett? Styrt folkeslag ned i den vrede Gud. Du har talt mine hjemløse skritt, mine tårer har du samlet i en lærflaske. Står det ikke i din bok? Derfor må fienden trekke seg tilbake den dagen jeg roper. Det vet jeg at Gud er med meg. Jeg stoler på Gud, jeg priser ordet, jeg stoler på Herren, jeg priser ordet. Jeg stoler på Gud, jeg er ikke rett. Hva kan et menneske gjøre meg? Jeg vil holde mine løfter til deg, Gud. Derfor kommer jeg med lovsangsoffer til deg. For du har berget mitt liv fra døden og foten fra å snuble, så jeg kan vandre for Guds ansikt
i livets lys. Det er et lite eksempel fra denne bønnens bevegelse, fra den store nøden som han blir utsatt. Det er jo Davids bønn vi har lest. Men samtidig roper han i tillit til Gud og kommer nærmest med disse bønneordene til å bli fri fra sin redsel foran mennesket. Ikke rett menneske, jeg stoler bare på deg, du er min skjold. Men i en stor spenning roper han og erfarer at Gud er med ham, tross alt. Og at det å rope gjør forskjell, slik minner salmen oss på at vi selv lever stadig i rop. Forbarm deg over meg. Vær meg nådig. Hjelp meg, Gud. Fordi vi trenger Gud stadig, uavbrutt. Så kommer vi til det neste store, store området. Det er beslektet med det jeg nå har sagt, men går liksom allikevel inn i noen andre dypter, nemlig kamp mot de onde mennesker og de onde krefter. Og det er det i salmene veldig mange av. Selv i Davids salmer beskriver en stor nød han var utsatt for. Mennesker som forfulgte ham, ville drepe, mange store herrer som gikk løs på han og hans menn. Han kan beskrive seg i sykdom, nedbrutt, kroppen er i oppløsning, han vakler, han er full av angst, han er blitt en fremmed, særlig for andres. Særlig lider han under andres svik, og da ikke minst under vennene som forlater han. Hoftene brenner av smerte, ingen tøying i kroppen er frisk. Ja, jeg trenger ikke å angi alle de salmene. Hver bein i kroppen kan jeg telle. Salme 22, som da også blir en salme for Jesus på korset. Men så, når han beskriver disse forferdelige mennesker, smerter, nedbrøttheter, så skjer det om og om og om igjen. En snubevegelse som han kan uttrykke bare så veldig kortfattet. Jeg er hjelpeløs, jeg lider, Gud, hjelp meg og vern meg, jeg og så. Jeg vil prise Guds navn med sang og hylle ham med lovsang. I neste vers, i neste åndedrett, det er salmen 69, vers 30-31. Det er utropet, jeg er hjelpeløs, jeg lider, Gud. Og i neste øyeblikk, jeg vil prise ditt navn med sang og hylle deg med lovsang. Og det er ikke en gang, det er typisk. Det kommer om og om og om igjen. Og jeg kaller det den guddommelige snubevegelse i hans hjerte, i hans sinn, i hans erfaring, i hans fokus, hvor begge kommer så tett sammen. Denne lidelsesfulle virkelighet og tilliten som i neste øyeblikk kan bli sågar til lovsang. De som sår med tårer skal høste med jubel, salme 126. Da har vi noe av det veldig pregnant. Tårer. Høste jubel. Så kan vi si at salmen lærer oss håpet om at Gud kan og vil snu. At vi bare må rope og sette bare vårt lit til Herren. Ikke mennesker. Det lærer vi av David. Det utfordrer oss David til. Ikke menneskene, men det du alene, Gud. Og slik lærer David å bli alene med Gud. I tillit til og i den erfaringen å Gud hjelper, slik at han igjen kan lovsynge. Så kommer vi til det som ligger allerede her, men som blir enda mer pregnant med de fiender, selv om de her også allerede tonet inn. Men fiendeskapet og hans møtes med fiender er veldig sterk. Og det blir så sterk iblant at salmene
at de beskriver en aggresjon mot dem som la oss, som Kristus pregde troende nærmest stusse, og som kan gjøre oss usikre. Hvordan kan David tale slik nærmest aggressiv, ødeleggende mot dem? Og da tror jeg at vi må kanskje holde litt inne og se, ikke bare oss forholdsvis privilegierte kristne bedre her i vest, men vi må også se på våre søsken som blir forfulgt, selv om også vi kan erfare og kanskje tiltagende former for forfølgelse, og Jesus har jo sagt at dette med hans disipler. Men andre blir jo virkelig voldelig forfulgt, blir martyrer, og det tiltar hvert år nesten. Og jeg mener, eller antar, at hvis vi er i slik en livserfaring, så vil også denne fiendskap vi møter her i salmene kan bli for oss noe forløsende. Men vi som kristusstående vil gi det over til vår Herre, og kanskje til og med la vår Herres ord tone inn i dette som er en annen tone enn den David har, nemlig deres fiender. Men det er noe forløsende å se også denne lidelsesfulle motstand salmebederen kan utsettes for. Den andre hjelpen i møte med disse onde krefter, som vi jo ønsker egentlig humanistisk, mer eller mindre, som vi er preget mer og mer av, jo å forstå og omgå annerledes med enn de ordene til David iblant tyder på. En annen måte å hjelpe oss til en annen form for tolkning av Guds ord her er å se i dem, ikke bare og kanskje ikke først og fremst mennesker, men de onde krefter, makter, myndigheter og velde ifra himmelrommet. Vi har iblant tekst, altså salmer hvor vi vet her er det helt entydig mennesker, men ofte kan disse bilder David brukes for de onde krefter. Og de møter vi alle, og når vi lærer å be, blir vi raskere og raskere bevisst at vi møter dem, og hva de gjør med oss, ikke minst gjennom tanker, ikke minst gjennom bilder og følelser de utløser. Og da kan denne sunne aggresjon, som også salmene gir rom for, og som David har så mye av, den kan hjelpe oss til å rette disse og rette bønnen mot disse krefter, og som vil slå oss ned, som vil fange oss i oss selv, som vil ta fra oss mot og håpet, og be mot dem også med salmenes ord. Da kan vi også med ettertrykk be disse salmene mot dem. Og da blir det igjen meningsfullt, og ikke noe som vi må bare legge bort, men vi kan gå inn i. Så tar vi enda et skritt videre, og da kommer jeg til lære fra historien som salmene også er preget av, og da naturligvis jødenes erfaring med Gud gjennom historiene deres. Så mange av de hendelser vi ellers kjenner fra det gamle testamentet, de blir jo minnet på, og hva Guds folk måtte lære av disse, og også lære gjennom deres svik av troen, og hvordan de har forlatt Gud og tilbedt andre guder, og har forkastet hans ord. Og det er en historisk lærdom som vi også må dele med våre jødiske bedre. Og vi kan på den måten lære også av det som er den mørke historien, men samtidig er det hele veien i bønnene også beskrevet hvordan Gud allikevel
er tålmodig, hvor allikevel er barmhjertig, allikevel hjelper og kommer til unnsetning, men prøver oss å skjene. Så salmen gir oss et åndelig minne og vever oss i sammen med Guds folks erfaringer. Så kommer vi videre til det som har med kongen. Og kongen er jo med David naturligvis umiddelbar også den menneskelige kongen, men ikke minst Gud som konge er helt sentral i veldig mange salmer. Salme 29, Herren på tronen skal være konge for evig, eller 44, bare du er min konge og Gud, eller 47, syng og spill for vår konge. Salmene lærer oss å gjenvinne Gud som konge, og dermed lære å innta hos kinese en bøyende holdning, hvor vi tilber Gud og bøyer oss for Gud. De ortodokse har det jo alltid i liturgien, i hver gudstjeneste med, også kroppslig. Og vi har med Gud vår høyeste konge, som finnes over alle folkeslag. Og Gud er konge over alle folkeslag, som det heter i salme 47. Og her kommer også allerede den universale troen som vi jo i misjonen lever i, kommer inn i bønnene våre, nemlig at Gud vil være konge over alle konger, og vil nå ut til alle folkeslag, og alle folkeslag skal komme til ham. Så det er faktisk gjennom å be salmene at vi også lettere kan vinne tilbake vår personlige konge i Gud. Og iblant må vi gå en lengre vei i de lange retriter med mennesker for å kunne forstå at Gud virkelig vil være også enhver troendes konge og bøye seg i innta en holdning som vi jo har i våre moderne demokratier, med kanskje en mer symbolkonge som en god konge vi har i Norge, går det jo lett for seg. Men her er det også en lydighet og en lydhørhet som bøyer seg og ærer og følger han inn i kampen, som det også er, og salmen er også preget av en kamp, fordi vi har en konge som vi skal være lydig mot og kjempe med ham mot de onde krefter i våre egne liv, men også i samfunnet. Så kommer vi til, og da nærmer jeg meg det siste, tror jeg, fokus, det er Jerusalem, Guds bolig. Lengselen etter Guds hus, etter det, å være der hvor Gud bor, på Sion, i Jerusalem, finner vi i veldig mange salmer. Salme 42, dette minnes jeg, min lengsel veller fram til Guds hus, vandret jeg i festkaren med jubelrop og lovsang, i pilgrimskaret i fest. Det er jo noe som vi ikke lenger har så mye erfaring med. Jesus barnet gikk jo på den måten til Jerusalem, og vi har faktisk fra salme 120 til salme 134, altså det er 14 fattes, de siste, ja, nesten de siste salmene, men det siste er jo 150, er alle festreisesalmer. Og det å være på vei til Guds bolig og i lengsel etter der hvor Gud bor, det har jo fått hos oss i Kristus, og etter at tempelet blir ødelagt, en annen vending. Men i kjernen har vi noe av den samme lengselen med å være der hvor Gud møter oss. Og denne lengselen skal vi også gi rom for. Hvor lengter jeg hen når jeg vil møte Gud? Gudstjeneste burde jo også for oss være et slik sted, liturgien, lovsangen, fellesskap, den kristne, som trekker oss fordi møter Gud, der vil Gud møte oss. Men for oss troende, vi vet,
Gud vil og tar bolig i den troendes hjerte som tempel. Vi blir med vår kropp, Guds nye tempel. Dermed har vi ikke den fysiske tempel lenger, slik også noen kristne fortsatt nesten ønsker seg og lover til fest og feire Jerusalem. Vi har medarbeidere som gjør det gjerne, og det kan jeg forstå. Men vi vet at det å møte Gud ikke er avhengig av å komme til Israel. Vi skal ha plasser hvor vi, og særlig gudstjeneste og fellesskap, hvor vi vet her møter jeg ikke minst i sakramentene er Gud. Da møter vi Gud, virkelig er han der. Men også ikke minst i våre hjerter, og gi dermed også hjertet rom. Og gå inn i sitt hjerte også i fastetiden for å kunne møte. Og han er også bedre å være i din bolig, i din telt, enn å sitte eller ligge i de gudløses boliger. Så det er en sterk prioritering av stedet og stedet hvor Gud vil la seg møte. Så kommer jeg til skaperverket, og det er jo da i hele, men ikke minst mot slutten av salmene, mer og mer kommer det frem, men også gjennom hele salmenes bok, veldig, veldig viktig å se hvordan Gud skaper alt og er vevd sammen med alt, og alt blir bare til gjennom han, og alt blir bare ordnet og holdt i livet med hans skapende pust, og alt har en ordning som vi vet er minutiøs i sine marginer, med en utrolig skjønnhet, men også intelligens, hvordan Gud har alt skapt i rette målestokk i forhold til hverandre, og i forhold til rette forhold til hverandre. Og dette blir i hele salmenes bok til lovsang. Altså, vi har det på så mange steder. Salmer 84, for eksempel, det er bare ett vers, men så må jeg særlig også lese litt mer av salme 104. Men 84, og der, ja, 84, det er den vakre salmen om lengsel, fortæres av lengsel, jeg lengter, fortæres av lengsel etter Herrens forgårde, når jubler hjerte og kropp mot den levende Gud. Spurven har funnet et hjem, svalen har fått seg et rede, hvor den kan legge sine unger. Ved dine altere, Herre Sebaot, min konge og min Gud. Og den salmen 84, som da skriver hvordan selvfølgelig får seg sin plass ved hans altere, og svalene har fått sin liv. Og det må jeg bare fortelle dere en liten erfaring som er vakker, og den tenker jeg dere har kanskje glede av å høre. Jeg hadde en retreat for mange år tilbake for danske prester i Danmark på et katolsk sommersted. Men de hadde en fin kapell der. Og dette kapellet var på grunn av varmen, var døren slått opp. Så den stod åpen når vi da hadde våre tidebønner. Og så ba vi denne salmen 84. Og vi kommer til de versene, spørren har funnet et hjem, svaren har fått seg et rede, man kan legge sin altere. Og i det øyeblikk kom tre svaler fløyende gjennom den åpne kirkedøren, inn og kretset over alteret. Da var det flere som fikk tårer i øynekroken. Men noe av denne helhet, Gud skaper jo alt, men vil også gjennom sitt skaperverk si oss noe om seg selv, som går utover det våre sanser kan se og fatte. Det er veldig typisk i møte med skaperverket. Og så 104, det er en salme som er jo en av de store skapersalmene. Og vi kan ikke lese den i sin helhet, fordi da trenger vi sikkert 10 minutter. Men litt. Stor er du, Herre min Gud,
Du er kledd deg i høyhet og herlighet. Du svøper lyset om deg som en kappe. Du spenner himmelen ut som en teltduk. Han tømrer sine høye saler i vannet. Han gjør skyer til sin vogn og farer fram på vindens vinger. Han gjør vindene til sine engler og flammende ild til sine tjenere. Han grunnla jorden på den søyle. Aldri i evighet skal den rokkes. Dypet dekker den som en kappe. Vannet sto over fjellene. Da du truet, rømte det. De flyktet fra lyden av din torden over fjell og ned i daler til stedet du hadde fastsatt. Du satte en grense de ikke gikk over. De skal alltid med dekke jorden. Du la kildevelle fram i dalene så bekker renner mellom fjellene. Du gir drikke til alle dyr på marken. Ville esler forslukker tørsten. Der finner fuglene under himmelen bolig. De synger mellom greinene. Ja, jeg hadde gjerne lest mer, men dere kjenner jo salmen. Men la oss leve i den lovsangen som skjønnheten og ordningen og denne livskraften som ligger i alt det skapte. Minutiøst skaper jo Gud, og derfor skal altså vi leve stadig på nytt i lovsangen, og det skal ikke minst salmenes bok hjelpe oss til. Og dermed er jeg ved det nest siste, eller ja, det siste området i salmenes bok, før jeg går bare ganske kort inn på Kristus i salmene. Og det er jo da lovsangen. Og hele salmenes bok toner ut med lovsang. Salmen har nesten ørebedøvende lovsang. En stadig tilbakevending til å prise og love og takke og synge og spille med alle slags instrumenter. Gud, jeg danser for ham. Salmenes mange avslutningssalmer er alle lovsanger. De siste har alle overskrift. Halleluja. Så hvis man skulle komme til dette spørsmålet, hva gjør vi med lovsangene i våre kirkelige sammenhenger og menigheter, så tror jeg lovsangstradisjonen ville kunne fornyes bibelsk veldig ved å rotfeste seg og rotfestes i salmenes bok. Men ved siden av den felles lovsang skal vi også la oss bevege og berøre og utfordre og inspirere personlig til å komme til lovsang. Og ved å be salmenes bok vil vi stadig komme tilbake til lovsang, og også vår ånd vil gjerne da prise og lovsynge. Så salmene tar oss inn i den uavbrutte lovsangen fra tidenes morgenrøde, da skaperverket blir skapt til dens endgyldige fornyelse, som Bibelens siste bok beskriver. Og det er da salme 150, den siste, som jeg vil altså lese fra som siste salme, og så bare si noe, to-tre setninger om Kristus i salmene. 150, da er det en liten salme helt til slutt. Og som jeg sa allerede, de siste salmene, de har alle overskrift. Halleluja. Halleluja. Lov sin Gud i hans helligdom. Lov ham i hans mektige velving. Lov ham for hans store. Lov ham for hans store velde. Lov ham med gjallende horn. Lov ham med harpe og lyre. Lov ham med trommer og dans. Lov ham med strengespill og fløyte. Lov ham til tonende cymbaler. Lov ham med rungende cymbaler. Alt som har ånde skal love Herren. Halleluja. Og det er jo egentlig det siste man skulle la stå. Halleluja, men jeg kan ikke la være å se på Kristus enda en gang, selv om jeg allerede var inne på hvor Kristus også har kommet inn. Og i salmene. Men vi vet fra Emmaus disiplenes fortelling, og Lukas 24, og da er det når disiplene forteller at
de nevner at Jesus da formaner dem, nærmest litt skuffet, forstår dere jo ingenting, og viste disse to Emmaus-disiplene så hvordan han er å finne i alle skriftene, helt fra Moses, av profetene og i salmene, forteller de to disiplene etterpå. Så har vi altså i salmene Jesus Kristus selv å finne. Og som konge, altså salme 24, minnes vi hver adventstid, da ber vi alltid denne salme 24. Gjør døren høyt, hvem er den konge som skal komme inn? Og vi vet, den taler om Jesus Kristus selv som vil komme inn. Salme 31, Jesus ber med denne salmen i dine hender, overgir jeg min ånd. Det var vi allerede bort i. Salme 22:19, som vi også vet og snart kan minnes på i denne passionstiden, når vi minnes hans død. De deler mine klær og kaster lott om kappen. Profetisk forespeilet av det som skjer under hans kors. Men navnet hans og Davids trone, som skal stå for alltid, gjør jo det bare ved han selv, Jesus Kristus. Som Davids sønn er også Davids trone virkelig blitt evig stående i hans navn, som ikke skal forgå. Og dermed er også salmenes bok og bønnen med salmenes bok dypest sett bønnen til han, Jesus Kristus, og bønnen i hans navn, og lovsang av hans navn. Jesus Kristus, være ære i all evighet. Amen. Takk skal du ha, Joakim Gryn, for en flott innledning. Nå har vi, jeg lurer på, Tore, vil du gi en respons med en gang, eller skal vi ta en liten pause mellom? Du kan bestemme. Og ta det med en gang. Ja, greit. Kom igjen. Fint. Ja. Takk for en fin gjennomgang, Joakim. Og ja, jeg vet ikke om du var gjennom alle de 150 salmene, men det var ganske mange. Ja. Det er jo utrolig flott å høre på salmene og på en måte hvordan det berører menneskelivet gjennom alle de ulike situasjonene som vi opplever. Så veldig tusen takk for den gjennomgangen. Jeg hadde lyst til å komme med en kommentar i forhold til tidebønn som bønneform. Ja. Og rett og slett litt på bakgrunn av at jeg er veldig opptatt av at hvordan kan vi klare å formidle det her videre også til yngre mennesker på en god måte. Og bønn, det i hvert fall i kirker og menigheter som jeg har vært med i, så har det ofte vært eldre og godt voksne mennesker som har vært engasjert i bønne og bønnefellesskapet, men at det er viktig også å få med de yngre i forhold til det her. Og det jeg opplever i den senere tiden er at tidebønner er noe som også fascinerer yngre mennesker på en helt spesiell måte. Og da tenker jeg at hva er det med tidebønner som gjør at de blir fascinert av det, som er, ja, har lange røtter tilbake til jødisk tradisjon, tilbake til Jesu tid og Jesu disiplene, første kristne i klostrene, som da har levd gjennom veldig mange hundre år, og som har kanskje fått en renessanse nå i det senere år. Mm. Og da har jeg lyst til å bare en lite sitat fra Peter Halldorf, som pleier å si at bønn er ikke noe vi gjør, men noe vi er. At bønn ikke er prestasjoner. Jeg tenker at mange kan oppleve det at bønn kan bli en prestasjon, og at bønn kan bli en vanskelig sak å klare å holde liv i over tid. Mm. Og der tenker jeg at tidebønntradisjon har en slitestyrke i seg, som gjør at det er noe å ta med seg inn i hverdagen. Og det gir også en disiplin i forhold til hvordan en strukturerer hverdagen sin. Og jeg tenker at mennesker av i dag trenger også en åndelig disiplin. Så det er noe jeg setter veldig pris på. Så synes jeg det er veldig flott at vi også kan i disse digitale tider også få mer over på digitale medier. Og det finnes jo en felles nordisk app nå, en Tidehjernen som det heter, som jeg har brukt nå en stund selv, og som jo
har utgangspunkt i kommuniteten til i Bjerka Seby, men som også nå andre tradisjoner som koblet på. Og der ligger vi også nå i døgnet nå på rundt 500 personer som ber hvert døgn de forskjellige tidebønnene. Ikke alle tidebønnene, men spesielt mye kanskje på kompletoret på kvelden og på laudes på morgenen. Så jeg tenker at det også fint å kunne klare å finne en god måte å involvere yngre mennesker inn i det her på, og også få det inn i menighetsfellesskapet på en god måte. Jeg vet ikke om du har noen kommentar til akkurat det med yngre mennesker og hvordan vi kan gjøre det? Ja, det er veldig gledelig for oss som har levd i tidebønnene litt mer sånn ensomt. Jeg er kanskje ikke ensomt, men jeg har alltid bedt i sammen med andre, men ikke særlig forstått i protestantisk sammenheng i en god del år. At vi ser det nå forandre seg det. Og det sa nylig Andreas fra Ungdom i oppdrag til meg. Han sa at de hadde vel bare i Oslo var det 15-16 husfellesskaper hvor man også bar tidebønner. Så det har jo fantastisk spredt seg blant de unge. Og jeg tror det har også å gjøre, altså vi opplever det også positiv respons når vi har særlig retriter for unge. Og jeg tror det har også å gjøre med at veldig mye av bønnelivet er jo forbundet med å måtte gjøre det selv med sine ord og sine musikalske uttrykk. Altså slik at det blir noe som på en måte er forbundet med jeg må gjøre det, jeg må prestere det her. Og da blir jo også det besværlige i lengden. Altså, jeg har vært glad for å kunne være i en kristen sammenheng i mine ungdomsdager, hvor man hadde også frie bønner. Og vi har alltid i våre tidebønner også gitt tid for frie bønner. Men hvis bønnemøtene bare skal være våre egne ord, det var det som Edin Løvers altså, begynte med. Han samlet jo brødre som var delvis riksevangelister, men med mange ord. Og når de da skulle altså, ha retreat første gang, så skulle de mange ganger komme sammen til bønner. Og alle bønnemøter var jo med egne ord. Så at de etter den andre 30 dag ble utslett og spurte seg hvordan i all verden skal vi være her i stillhet så mange dager. Og da fikk han råd, altså Edin Løvers, av en anglikansk prest og sa, hvis dere vil regelmessig og ofte be, så må dere be med Guds ord. Og da blir jo også tidebønnen del av retreatbevegelsen, altså gjennom sandom-liturgien. Så jeg tror tiden er inne, og de unge er også delvis matt. Jeg tror ved siden av den velsignelse lovsangen er, så er den jo også utrolig energi. Den gir energi, men det krever også mye energi. Og derfor tror jeg at å lære seg å be med ord som man ikke selv må finne, melodier man ikke selv må instrumentere, men hvor lovsangen inngår, og det gjør det jo i alle tidebønner, har vi jo klassiske bibelske lovsanger med. Det tror jeg har en appell, ikke minst i våre dager til de unge.